Da jeg ved et vann som heter Djupøyungen. Her. Fortøyde backcraften. Jeg tenkte jeg bare skulle se hvordan det ser ut her. Om det er noe trær å henge i, eller om det er teltmuligheter. Det er som sagt flere rundt her, men jeg tenkte hvis jeg er på denne øya, da, så må det i hvert fall ha båt for å komme ut hit. Så da slipper jeg i hvert fall de som står på land og fisker. Dette blir bra. Har jeg de to trærne også vann rett ut der, så ligger jeg litt grann i le hvis det skulle bli dårlig vær. Bare få opp hengekøy da. Lage camp. Sette på mark og slenge ut i. Mens vi tar en timelapse. På avmokken. Jeg tror det. Så kan denne få lov å ligge ute i. Den var litt gammel. Mark fra sist. Det tar vi vekk. Vært og gravd mark i stad. Det var litt bedre størrelse på dem nå enn forrige gang. Det her, vet du. Nå. Kan den få lov å ligge der? Så får vi se om det kommer noe.
vært og padlet litt med Tanan fra Kios. Det er ikke så stort det vannet her, men jeg fant noen steder som jeg tenkte å sjekke ut etterpå. Nå er jeg litt spent på hva som har skjedd med duppen her. Jeg ser den har drivet litt inn mot land. Men spørsmålet om det ikke trenger en ny markklise på den der. Vi får sveive inn og så se om det har vært noe. Det har ikke vært noe kjempe action. Men nå begynner det å bli litt utover kvelden. Kanskje vi har sjans. Vi får prøve en gang til. Mai. Gratulerer. Våkna av fugla. 04.33 mandag 17. mai. Vært å sjekke duppen. Det var dårlig. Ikke fått noe løp av natta. Veldig fornøyd med tarpen. 3 ganger 3 meter. Jeg har holdt meg tørr. Amoken og draumeren. 5.0. Kjempefornøyd. Veldig god å sove i. Kjempeimponert. Bruker fjøl. Det liggeunderlaget. Fra Amok. Som er tilpasset. Prøvde først med X-Ped. 7. Det ble for tynt, synes jeg. Fikk ikke nok stabilitet. Men med den fjøla så synes jeg er veldig godt å ligge i. Du kan også bruke den som stol. Sitter veldig godt. Sitter og følger med på duppen og som ikke napper. Nei, men veldig fornøyd med Amok. Bra oppsett også på hengekøya. Veldig lett å henge opp. Veldig lett å plukke ned igjen også. Og det beste er at alt går opp i pakkposene. Veldig fornøyd med packraften også. Perfekt på sånne stille vann som dette.
lettpadla og tar 2 minutter å blåse opp. Kommer akkurat hvor du vil. Kan padle inn til land hvor som helst og bare hoppe I land. Følte med åre og pumpe. Bare å fylle med luft og kaste på vannet. Padla går det. Da jeg tilbake til start, etter en middelsvåt padletur. Takk for at du så på. Vi ses sikkert snart igjen. Ha det bra!